se litt på forskjellige typer kajaker. Det er veldig mange kajaker å velge i mylla. Men det vi snakker om når vi snakker om kajak, er hovedsakelig havkajak. Så her har vi to forskjellige. Vi har en dobbeltkajak, og så har vi en singelkajak. Og det er hovedsakelig de to kajakene vi i Utguiden bruker når vi holder kurs, singelkajak, og når vi guider tur, er hovedsakelig dobbeltkajak. I tillegg så har du mange forskjellige andre typer. Du har sit-on-top-kajaker som er helt åpne, og du har konkurransekajaker som er veldig smale og raske. Og så har du det vi kaller for sånn skjærgårdskajak. Vi skal ikke gå så mye inn på deg nå. Vi skal se hovedsakelig på en havkajak. En vanlig fullblods havkajak som vi har her, det er en kajak som er ca. 5 meter lange, pluss minus. Han har et ror, eller så har han et senkekjøl. Så på den kajaken her, så har vi en senkekjøl her. Den er med på å holde kajaken mer retningsstabil, enten om det er bølge eller vind, eller bare for å få den til å padle litt rettere fremover. På den dobbeltkajaken her, så har vi et ror bak, og det blir styrt med å presse på beina. Da kan han enkelt styre det. Om man skal velge en kajak med eller uten ror, det er litt individuelt. Personlig så er jeg veldig glad i kajak med senkekjøl, for det er mindre som kan bli ødelagt. Og så får man litt bedre teknikk etter hvert som en padler, for å lære en seg hvordan en skal gjøre det. Når en også skal velge kajak, så er det jo da flere ting å se på. Det er både på lengd og hvor brei den er en del å si, og litt på form. Men det kanskje det viktigste når en skal velge kajak, det er å prøve å sitte i den. Føle at den sitter komfortabelt. Og da er setet veldig viktig. Og den sittebrønnen, eller cockpiten som vi kaller. Og den må han enkelt og greit komme seg ut og inn av, både når han gjør kameratredning eller når han skal sitte på land. Er cockpiten veldig liten, og han er en litt lung person med lange bein, så blir det vanskelig å gjøre for eksempel en egenredning. I tillegg så må setet være sånn passelig og komfortabelt. En føler kanskje i starten at seteryggen er litt for liten. Men etter hvert som padler, så er det egentlig veldig, veldig fint. For skal en gjøre redninger og sånt, så vil ikke en ha en seterygg som stikker opp om cockpiten bak, for da blir den i veien. Og da vil en i verste fall ødelegge den etter hvert da. Så ha en set som en sitter godt i, og ha plass som føler at en sitter komfortabelt. Og da må en nesten bare prøve litt forskjellige kajaker før en velger å kjøpe sin. Både vi her i Valdal og i Ålesund og Hellesylt og i Gjørumfjorden og på Stranda har vi kajaker til utleie, så det er mulig å prøve litt forskjellige typer. For å leie en singelkajak så må man ha vått kort. Så må man ta et minimum med sånn 4 timers introduksjonskurs. Anbefaler det 16 timer som går over 2 dager for å lære han litt mer og han blir skikkelig trygg. Men begge to derfor er en vått kort på. For å leie en dobbeltkajak, så er ikke det krav til vått kort. Men der anbefaler vi på det sterkeste at den har padlet før. Så den vet hva den begir seg ut på. Hvis den aldri har padlet før, så er det absolutt best å bli med på en guidetur. Eller starte med å ta et kurs.